Nå er vi kommet til 2018. Men nå er jeg i hvert fall på tur rundt Kvernhuset igjen. For 3 uker siden så var jeg på Skjeberg Folkehøgskole. Hva kan man si om Skjeberg Folkehøgskole? Der er Skjeberg Folkehøgskole. Nå skal vi inn og hilse på dem. Nå er jeg ferdig med på Skjeberg Folkehøgskole igjen, ass. Føler meg nesten som en inntrenger. Men jeg er jo ikke det. Dette er jo min skole. Du kan begynne kort over rygg og spise til det. Er det greit? Tenk at det skulle gå 17 år før jeg sto her igjen, du. Sist gang jeg var i dette rommet her, så satt alle og grein. Vi må ta en tur opp i TV-studioet vårt. Nei, kjør flashback. Blå rommet. Dæven, det er ganske stilig å være her, ass. Lys har vi jo. Dette er Down Memory Lane. Åh. Det er skikkelig nostalgisk å være tilbake her på Skjeberg Folkehøgskole. Fy, jeg har savnet denne plassen. Og jeg savner hele gjengen jeg gikk her med også. Nå får vi gå og finne snore. Hei, skiltet har falt. Skiltet har blitt skjevt, hvordan har det gått til? Det der er jo nødt til å være gjort. Det så ut som det skiltet hadde fått litt juling. Jeg tviler på at det har løsnet av seg selv. Men tilbake til dette med Skjeberg. Der møtte jeg blant annet Snorre. Der var Snorre. Dere har helt klart hatt en heving i innholdet og det kreative. Det vi holder på med her da, er at vi får et slips, triks og fiks kurs til julebord og all fremtid. Så da må du søke på Skjeberg Folkehøgskole, skal det gå deg godt i livet. Se på det her da. Ja da. Bare å jobbe den inn. Jeg skal jobbe den inn nå, Snorre. Det her går fint. Rett opp. Det er veldig bra, Lukas. Kan du knute, du Gisle? Forlåne kameraen. Hva er det vi skal se? Da skal jeg vise hvor jækla god jeg er på å knytte slipsknuter. Ja, den er altså, i siste liten sløyfa, Gisle, men den ser jo ikke gæren ut. Ja, men jeg er jo alltid i siste liten, så det er helt topp. Og når jeg var der igjen, så begynte jeg å huske så mange rare ting. Jeg husker hvordan vi stappet 90 elever inn på 50 kvadratmeters pub.
Jeg hadde nesten glemt hvor deilig det egentlig å gå tur. Det bare den der fordømte dørstokkmila som verst. Gisle, du bor på 516. Hva du synes om det? Jeg synes det fantastisk. Jeg bor sammen med den kuleste fyren på hele skolen. Og jeg så stortrives. Vi har grunntrykk på do, vi har TV, vi har video, vi har mikrokjøleskap og veldig mye kos, kveldskos, men det skal vi ikke si foran de millionene hjemme. Jeg tror alle som har gått på Skjeberg i, sammen med meg, og som ser denne filmen her, jeg tror de har et forhold til den gjesteboka. Den gjesteboka har jeg faktisk riktig nok en kopi av. Fordi at meg og Roar hadde jo ikke muligheten til å få med originalen begge to. Så det vi gjorde, eller det Roar gjorde, han kopierte opp disse, eller to av disse. I dag så skulle jeg koppelt opp. To eksempler av gjesteboka. Og så ga vi den originale til rektor på skolen, så den... Som et lite minne fra 516, så har vi tenkt å gi her boka her til Ola. Se Ola, kom igjen. Jeg har skrevet skikkelig ganger i denne gjesteboka. Her er Borgen. For Borgen på Skjeberg Folkeskole, og vi ser her et veldig skremmende eksempel på blind vold midt på natta. Det er et nytt bygg. Der er 516. Svake mennesker, du svake mennesker. Hvorfor er du så svak? Hvorfor er du så svak? Jeg er så dum og teit, sånn som du er. Åh, jeg savner det. Gjør ikke du og Roar? Her er kårstua. Nei, dette her var rart, ass. Ja, man har kablene gjennom den lille hvite røret. Så hvis du tar en ledning her snakker vi. Ja. Så kan jeg spore da. Hva er det? Her snakker vi TV-studio av Guds nåde, vet du. Så her er det, der enden. Så skal jeg gå i den andre enden, og så maten gjennom. Ja, det, vi tar et lite opptak da. Vi kan ta julesendingen fra i går. Den hadde jo radio på TV-prosjekt, som et samarbeidsprosjekt mellom filmfagfeltet her, og som da filmet radiogjengen som var i full sving her inne. Så da ble det liksom sånn Dagsnytt 18-modell da. Men det var veldig gøy å drikke. Det er ikke lov. Nei, nei. Så vi gjorde det ikke på skolen da, selvfølgelig. Nei. Thank you.
Vi er da Skjeberg. Jeg skulle egentlig vært ute og filmet mye mer B-roll. Men nå begynte det plutselig å sprut regne. Det gikk fra 4 minus i sted til 2 pluss nå. Så jeg tror jeg nøyer meg med å droppe og filme noe mer her. Men jeg satser på at jeg får vist dere litt allikevel fra Skjeberg, som var et fantastisk skoleår. Det har jeg sikkert sagt 18 ganger nå. Takk for denne gang, Skjeberg Folkehøyskole. Jeg savner deg den dag i dag. Og jeg håper vi ses igjen.